Det renner ei elv, en duvende flod gjennom livet mitt. Og fylles av mildhet og fred når jeg vasser i sivet ditt. Og hver gang jeg våger å bade i deg, blir jeg heil og rein. Og jeg kjenner et lindrende gys gå gjennom marg og bein. En muren og pån, hvorfor bar ikke mer i deg? Hvorfor, når jeg kjenner det gode du gjør med meg? Det kan nesten virke som om jeg prøver å unngå deg. Og jeg føler meg redd for nåden og gleden tenker meg forunderlig. En vakker vinvals fra Eilev og Nada. Trine, dette var kveldens og sesongens første vinvals. Hva er det som kjennetegner en god vinvals? Altså, en wienervals er jo en svingdans, og det gjelder om å flyte over gulvet, som Nadia også var inne på her, og ikke få det der hoppet når man samler på treeren, og det er ofte det som skjer, så det er vanskelig. Det skal flyte fint over gulvet, du skal ha en fin holdning, og jeg synes at du fikk til veldig mye av dette her. Jeg synes du hadde bra bruk av føtter, men jeg er mest imponert over holdningen din, at du klarer å holde det, og det lover jo veldig godt for videre fortsatt. Elegans og kvalitet, det er uslåelig altså. Du hadde jo vanvittig postkjørt pass gjennom hele koreografien. Helt rått. Du kunne ha skyvet litt mer, så du har mer å gå på. Altså, du kunne ha fått enda mer flyt. Men vinnervalsen er jo at du må preparere så kjapt, ikke sant? Og det kommer litt med noen år. Ja, det hadde du bare en uke på. Hva betyr det å preparere så kjapt? Nei, det vil si at når du samler bein, så må andre foten preparere mot den retningen du går. Lynkjapt, så du kan ta imot ganske fort. Skjønner. Skulle ønske jeg kunne vise deg, men jeg hadde ikke... Merete. Nei, jeg synes, Eilef, du leverer uke etter uke. Pass på nå, for at du er såpass god, at jeg venter at du skal skru enda mer til å overraske oss. For jeg er ikke overrasket over at du gjør det bra, for jeg synes du har vært så flott. Du har fantastiske linjer. Du skaper noen utrolig flotte bevegelser i rommet. En litt tips. Pass på at du går litt mer gjennom armene når du bruker armene dine. Det gjør du mest, ja. Ja, en stor applaus til Eilef og Nadia.